skulle Shirahato være klar til ledelsen ut fra personrekorder. Men nest best sånn sett Marnix Ten Kortenar, som har 6.38,35 fra før. Og kan vel kanskje komme ned mot det, mens Breuer har 6.43 altså. Og Breuer taper ikke noe mer han til Ten Kortenar enn det han har gjort på de siste rundene. Og nå tenker jeg begge glad for at den bjella der ringer. 6.04,1, 31,6 for Ten Kortenar. Og han måtte opp i 32,2 Christian Breuer. Og vi ser ikke i skjermen at han sliter bak der, men det gjør han. Men det blir en sterk tid også av Christian Breuer denne gang. Og Marnix Ten Kortenar passerer 28 og bør da klart komme inn foran Kevin Marshall og gå opp i ledelsen med ny personrekord. 6.35,88. Det bra det, Ten Kortenar. Skjønner at du godt fornøyd. 6.40,74 på Christian Breuer inn bak Ådne Søndrål på en femteplass. Det var viktig at vi fikk han Christian bak der. Ja, det var veldig bra. Det var akkurat de tiendele som den 2 tiendele han skulle være bak Ådne Søndrål, og det gjør jo fortsatt at faktisk Christian Breuer går rett opp i ledelsen i samme dagen foran Ådne. Den settingen der, men de skal jo gå 1500 før sammenlagtlista betyr noe. Der det veldig tett. Det 3 tiendeler på 1500-meteren i morgen som Ådne må slå Christian Breuer med. Ten Kortenar, dagens glastemann, tror jeg. Hadde i hvert fall krefter igjen til å vise at han veldig godt fornøyd. Og fornøyd nok også denne Hallingen, som viste at det krefter til å kjempe imot syre og alt som på slutten av en 5000 meter. Martin Hersman og Dustin Molicki fra Canada skal nå i det 6. paret. Og de det siste paret nå før vi skal ha landing. Og så avslutter vi etterpå med de 6 siste parene på 5000 meter. Martin Hersman gikk omtrent slik Ådne har gjort nå i EM. Da gikk han 6.40,23 og satte personlig rekord. Molicki har 6.41,95. Så dette kan bli et spennende par, hvor Martin Hersman benytter farta si i starten og kjører litt fra kanadieren. Hvis Hersman skal gå opp i teten sammenlagt så langt, så må han slå Christian Breuer med 3,4 sekunder og gå på 6.37,3 og sette personlig rekord. Altså han kan tillate seg å være 1,5 sekund bak Marnix Ten Kortenar i mål. Ja, det betyr jo at det ikke noen umulig oppgave for Hersman, for hvorfor skulle ikke han klare å perse med noen sekunder når så mange andre gjør det. Så skal ikke se bort ifra at Martin Hersman kan gå opp og ta over ledelsen i sammendraget når 12 løpere har gjort unna 2 distanser. 1.21,1 og 31 blank på Hersman. Vi husker jo Hersman på 500 meter, der han gjorde 36,63 og satte personlig rekord, og gikk også en veldig god 500, og jeg synes han har åpnet veldig solid og bra. Han flyter veldig, det veldig lite han gjør galt nå, han flyter godt på skøytene, han flytter beina bra, han ligger på i svingen for å få fart, for å kunne komme opp her på langseieren nå. Står kanskje litt lenge på hvert bein, men det han vant til å gjøre. Ja, det jo en som nederlenderne har ventet seg mye av, Martin Hersman. Og det klart at han har nok fortsatt følelsen av at han bør prestere godt også. For at han liksom skal forsvare plassen sin i dette VM mot alt det styret som har vært om å få It's Postman med. Og så langt, så godt for Hersman, som nå får 31,3, 2.23,4. Og han har åpnet veldig likt med Marnix Ten Kortenar. Han har tatt noen små tiendeler her og der, og ligger 3 tiendeler føre Kortenar nå. Ja. Marnix leder jo 5000-meteren på 6.35,88.
Og det jo en veldig god tid hvis han klarer å holde det inn. Men vi så jo Marnix, den korten, gå veldig jevne runder. Ja. Han ligger altså an til å kunne overta ledelsen også i sammendraget, Hersman. Der måtte han opp litt nå, 31,5. Det var samme passering som Marnix 10 Cortenar. Nå det vel slik at Cortenar en større stayer enn Hersman vanligvis har vært. Så det kan vel tenkes at vi kommer til å se litt grann trøbbel for denne løperen også på slutten av 5000 meter. Han satset jo i fjor på nesten utelukkende 1500 meter for å kvalifisere seg på det nederlandske OL-laget. Nå går han altså på dette kommersielle laget til Rinti Ritsma, hvor også den dobbelte gullmedaljevinneren fra Nagano, Marianne Timmer, medlem. Det 3 løpere, og de går for et lag som heter Sanex, mens forbundet og Itsposma har jo en sponsor som heter Egon, og de her med 300 personer, og ingen av deres løpere med her. Det sant, Ove, og det har vært veldig mye tumulter i Holland på grunn av det, for Itsposma jo en Egon-løper, og var utestengt her, så Egon faktisk første gang som sponsor til Nederlands Skøyteforbund har reagert på Nederlands Skøyteforbundets regler og gikk ut med pressekonferanse og sa at nå må Nederlands Skøyteforbund være profesjonelle, og det var hard kost, tenker jeg, for Nederlands Skøyteforbund fra en sponsor. 4.30,2 og 32 blank. Det går oppover i rundetider for herr Hersman nå, når det var 4 runder igjen. Det begynner å merkes at det blir tøffe tak på denne 5000-meteren for nederlenderen nå. Og han skal ikke så mye oppover på 32-tallet før han begynner å tape terreng også i sammendraget her, i forhold til Christian Breuer. Han klarte denne bra. 5.02,4 og 32,1. Men han oppe på 32-tallet før Ådne kom så høyt i rundetid, og ligger 1,5 sekund etter Ådne, og ligger 1,7 etter Cortenar. Jøss. Hyggelig, ja. Ja, vi får se hvordan det går, for jeg synes han klarer å bite seg fast der borte i svingen. Han vet hvordan det men nå han går det, og det helt klart at Moliki fra Kanada her går mye nærmere og fortere nå bak, og det kan også hjelpe Hersman. Ja. Jeg ser at han griner litt mer på nesa, Hersman nå, og Moliki, han justerer farta si, og kommer nok til å gi Hersman kamp på slutten her. Tydelig at også kanadierne har noe på gang med relativt unge løpere. Hersman sliter, men han har en ledelse på en 5-6 meter når det ringer, men Moliki har siste indre. 6.07,1 og hadde en 32-3 runde. Hersman, ikke noe snakk om at han sprekker på 5000 meter. Dette blir en bra plassering for Hersman i sammendraget. Men om han nå klarer å holde Moliki fra livet, det jeg meget usikker på. For nå kommer kanadieren med ganske så stor fart og hissig på å slå Hersman i samløp. Og det klarer han i sin 5000 meter debut i VM. Sterk siste runde. Og begge under tiden til Kevin Marshall, 6.39,32 og 6.39,56, inn på andre- og tredjeplass. Men når altså 12 løpere har gjort unna sitt, så hvis vi nå ser bort fra en litt typisk 5000 meterløper som Ten Cortenar, som har en klar ledelse med 6.35,88, så det så jevnt fra andreplass og til og med 8. plass at det nesten utrolig. 7 løpere på 1,5 sekund. Det veldig utrolig, og det klart at vi kan se siste runde til Ådne mange ganger, og det klart den ene sekundet der,
eller halvannen sekund der, hadde han vært helt nede. Han faktisk ligget på andreplass rundt Molicki sin tid. Men altså, sånn 5000, den faktisk 12,5 runde, og det tror jeg Ådne fullstendig klar over. Jeg tror han merket det nå. og det bare sånn det blir, og da får vi se. Og det som det nå jo helt tydelig at de 12 neste veldig gode 5000 meterløpere, og dem kommer nok alle foran de tidene som vi ser av